Aeterna Christi, munera. Lauda Mater Ecclesia, qui martirum per vulnera. Testola vestit regia. Herr biskop, kjære alle sammen, til lykke med dagen og takk for invitasjonen til å komme til Oslo og til Sankt Olav Domkirke for på selveste Olavsdagen og for å snakke om Sankt Olav og Sankta Sunniva som norske vernehelgener, som helgenkonge og som helgendronning. Helgenkongen er i vår tid et velkjent omgrep mot Olav. Men helgendronninga Sunniva er for de fleste vel en heller ukjent ordkombinasjon. Likevel er det akkurat statusen som både dronning og helgen Sunniva hadde i mellomalderen og har i dag. Både Olav og Sunniva var også dynastiske helgener, og begge var nasjonale og internasjonale helgener. Om enn Olav uten tvil fikk en langt viktigere rolle og status både nasjonalt og internasjonalt enn det Sunniva noen gang var i nærleiken av. Men jeg skal i det følgende likevel prøve å løfte Sunniva tilbake i det hagiografiske samspillet som hun hadde med Olav. I alle fall i høg- og senmellomalderen. Jeg skal dessuten freiste å gjeve nokre glimt inn i korleis helgenlegenda knytt mot Sunniva og dei heilage frå Selja, saman med martyrstaden på Selja og Sunniva-byen Bergen, også kan ha vore med på å prege Olavskulten og utbreiinga av denne. Og eg seier Sunniva-byen Bergen, for i 1170 vart Sunniva-relikviane, Sunniva-skrine, overført frå Selja og til Bergen domkyrkje, Kristkyrkje som låg ute på det noverande Bergenhus. Det er nå snart gått. Skal vi se. Nei, nå funker ikke det. Nei, det, men det var feil vei. Jeg får gå. Det nå snart går 1000 år siden Olav Haraldsson som norsk konge fikk et unikt fotfeste i landet som Olav den Heilage. Dette fotfestet tok, ifølge de skriftlige mellomalderkjeldene, bokstavlig talet til akkurat på Sunniva øya Selja. For da den unge og nydøpte Olav i 1015 vendte heim fra Rouen via England for å ta fatt på gjerninga si med å vinne, samle og kristne Norge. Da var det etter de eldste norske historieverka akkurat til Selja Olav kom. Historieskriveren Theodoricus Munch fortell historie om de gamle norske kongene, formulert ca. 1180, og dermed over 150 år etter Olavs tid, at det var som en guddommelig styring at Olav fikk landkjenning ved øya Sela, noe som kongsfølge tok som et godt varsel. Senere blir den anonyme forfatteren av Fagerskinnet, altså
Norges kongerekke fra ca. 1220, mer detaljert I skildringen. Ifølge Fagerskinna sklei kongen og falt på kne med ene foten da han gikk opp på øya. «Nå datt jeg», sa kongen. Rani kongsfølge svarer da, «Du datt ikke, herre, men nå fester du fot I Norge.» Kongen lo og sa, «Det kan være om Gud vil at det så.» Hvorfor var det slik et godt varsel å lukke for kong Olav å stige I land på Selja? Det var da ikke uvanlig at skip først nådde denne øya når de kom inn fra havet I vest. Både Theodoricus og forfatteren av Fagerskinna legger vekt på tyingen av navnet på øya, Sela, og vrir egentlig litt på navnet for å få tolkingen si til. Theodoricus nevner dessuten at Selja på latin ble kallet Felicitas, som kan omsettes med både sele, lukke, framgang og grødrikdom. At navnet alene gav grunnlag for optimisme I kongsfølge altså lett å forstå. Men minst like viktig, om ikke like uttalt, må den betydningen ha vært av den betydning og funksjonen som Selja alt da hadde som Norges første kristne heilagsstad. Nå får vi se om det virker. Ja. Så martyrsdag for Sankta Sunniva og følge henne av kvinner, menn og barn, de såkalte seljemennene, var Selja den eldste kristne heilagsstaden I Norge. Disse første norske helgenene var irske båtflyktninger, som etter legenda lei martyrdøden I en heller på Selja, midt på 900-tallet. Kong Olav Tryggvason skal I 996 ha funnet de heilage levningene og fått etablert kultstaden, som altså var relativt ny da Olav Haraldsson nær 20 år etterpå fikk landkjenning ved heilageøya. Helgenkulten på Selja kan på relativt sikkert vitenskapelig grunnlag føres tilbake til tidlig på 1000-tallet. Men I den første tida ser det ut til at det de anonyme seljemennene som legenda var konsentrert rundt. Olav Haraldsson hørte dermed neppe om ei Sunniva. Hun vokste først fram I legenda på 1100-tallet, Av mellomalderanlegget vi nå har bevart bygningsrester av på Selja, det bare selve martyrstaden, Helleren, som går attende til Olav Haraldssons tid. Sigrid Undset formulerte det slik I sommerdaget på Sankt Sunnivals ø fra 1926, citat, «Nu står der ikke annet kirkevelve igjen I Norge, som vi sikkert vet Sankt Olav har bøyet seg under en berge her over helleren. Det godt mulig at Olav I 1015 knelte ved helgenstaden, slik Sigrid Undset tenker seg. Når vi vet hvor sentral helgenkult var for kyrkja I mellomalderen, det klart at det forkristningsarbeidet til kongen har vært viktig straks å knyte banda til denne første og til da eneste Guds nådestaden I Norge, der kristendommen gjennom relikviefunnet noen år før var blitt grunnfestet I norsk jord. Om kongen ikke tenkte slik, så må I alle fall forfatteren av historieverket nærere 200 år etterpå senere ha hatt slike tanker. Kongen når ikke bare frem til øya som gjev lukke, han set også spor etter seg I landet. For å framheve dette grip Fagerskinna til et vandresagn om å gli og feste fot, kjent fra flere skildringer av historiske landstigninger. Når Fagerskinna legger denne detaljen inn, dette tydeligvis for å understreke at den kommende Rex Perpetuus Norvegie på Selja hadde sett fotsporet sitt
i heilag norsk jord. Jord som alt var blitt knytt til den kvite krist som Olav kjempa for. Allegorien understreker dermed aksen Selja-Nidaros og framhever Selja som religiøst utgangspunkt for det som senere skjedde ved martyriet på Stiklestad og helgenskrinet i Nidaros. Martyrvegen som Olav skulle gå tok slik sett til på Selja, helgenkongens Felicitas. Hva gryende anlegg møtte Olav og kongsfølget hans på Selja i 1015? Fra det monumentale anlegget vi nå har bygningsrester av på Heilagøye, er det bare den naturskapte helgenhelleren med en indre håle knytt til denne som alt den gangen lå der. Med det kirkekvelvet som Sigrid Undset mente Olav hadde knelt under. Det historiske grunnlaget for helgenkulten på staden har vært og blir fremleis diskutert. Og jeg kan bare her helt kort referere hovedsynspunkter. Det i vår katolske sammenheng mest naturlige ville være at å mene at legender forteller den historiske sanningen. Den sanne soga om en irsk dronning som sammen med følge sitt flykta over hav. Likevel var det alt på 1800-tallet mellom forskere hevde at Sunniva som hovedhelgen i legenda er en konstruksjon. Denne oppfattningen er senest i vår samtid hevda både av den norske latinisten Åslaug Omundsen og den irske kirkehistorikeren Alexander O'Hara, i tillegg til også av meg selv. Sunniva har ifølge denne teorien gradvis vokst fram på sent 1000-tall og tidlig 1100-tall, som en personifisering av de mer anonyme seljemennene. Men hva bygger da kjernen i legendefortellingen om disse heilage på? En tolking som lenge har vært hevdet er at irske einebuermunker, som vi vet nådde til Færøyene og til Island, de kan også ha nådd Vestlandskysten og holde til på Selja. En annen tanke har vært at legender om Sunniva og seljemennene er utviklet som en variant av den eldre og svært like legenden om den heilige Ursula og de 11.000 jomfruene i Køln. Andre har argumentert for at den kristne kulten på Selja kan ha overteket for en førkristen kult på staden. En siste teori som jeg skal nevne er tanken om at menneskebein, altså relikvier funnet ved Seljahelleren, egentlig stammer fra en tradisjonell vestnorsk hellerbosetning fra eldre jernalder, altså fra 300-500-tallet. Tanken bygger på kunnskap om at de andre vestnorske hellere i dette området arkeologisk er påvist at også mennesker ble gravlagde i hellerene. Teorien er styrket gjennom mine egne arkeologiske utgravinger ved Seljahelleren, der mellom annet funn av såkalt spannformet leirkar akkurat fra 500-tallet etter Kristus, typiske for slike jernalderbosetninger, ble påviste. Vi vet nå altså entydig at vestnorske jernaldermennesker held til i Seljahelleren nokre hundre år før Sunniva og følge henne skal ha kommet dit. Men den arkeologiske utgravingen synte også at det senere i jernalderen har vært en særega utvikling i Seljahelleren. En utvikling som vi ikke finner i andre hellerer. En har hatt behov for en større plass, et større areal framfor helleren, og en har derfor begynt med en utbygging og påfylling av jordmassa for å få et større areal. Utvidinger kan, ut fra karbondateringer, eller såkalt C14-dateringer, dateres til vikingtid, eller like før og etter,
altså innenfor tidsperioden litt før 800 til litt etter 1000. Altså midt i den perioden som de historiske kjeldene også forteller om at de heilige kom. Vi kan ikke på arkeologisk grunnlag si hva funksjon utbyggingen har hatt, men det vanskelig å tenke seg annet enn at utfyllingen henger sammen med den gryende legendeheilagdomen. Vi kan dermed også på arkeologisk grunnlag slå fast at Olav Haraldsson, om det stemmer historisk at han nådde Selja i 1015, kom til en stad der en utbygging av et eller annet slag var i gang. Vi kan også på arkeologisk grunnlag underbygge fortellinger om at det var noe helt særmerkt ved helleren på Selja på Olav Haraldssons tid. 2 tiår etter Olav Tryggvason altså skal ha oppdaget relikviene. Uansett gav denne fortellingen i de kommende 100 årene grunnlaget for framveksten av en heilagdom med et i norsk sammenheng svært og monumentalt bygningsanlegg, et helgenanlegg og et benediktinerkloster. Som vi gjennom ruinene som fremleis ligger der, har et relativt godt inntrykk av vår kunnskap om. Der ble på slutten av 1000-tallet også det første bispesetet for hele Gulatingsområdet, altså Vestlandet, etablert, utvilsomt for slik å knyte relikviefunnet og helgenene på Selja nærere til den vestnorske biskopen. Men alt etter noen tiår flyttet biskopen til Bergen. Og trolig samtidig med at biskopen kom til Selja, så kom også benediktinerne dit. Benediktinerne må i det følgende 100 årene ha vært hovedaktørene i den videre utviklingen av legenda, med framveksten av Sunniva som hovedfigur i legendefortellingen, på samme måte som benediktinerne må ha vært helt sentrale i utbyggingen av det store monumentale terrasseanlegget som har stått ferdig før helgenskrinet, med det som ble oppfattet som relikviene av den heilige Sunniva, ble overført til Bergen i 1170. Terrasseanlegget ga på denne måten martyrstaden for Sankta Sunniva og seljemennene et evigvarende monument, også for tida etter at hovedhelgenen hadde forlatt Selja. Helgenanlegget ville for all ettertid stå der som et synlig symbol og være en påminning om martyrstaden for den heilige dronningen og jomfrua som da hvilte i Bergen. Slik spiller den storslegne terrassen sammen med helleren og resten av helgenanlegget en viktig rolle i arbeidet med å gjeve seljehelgene, og særlig Sunniva, en identitet og en historie. Og det var altså dette anlegget som sto der og var referanseramme for både Theodoricus Munch og for forfatteren av Fagerskinna, når de rundt 1200 skildrer Olav Haraldssons møte med øya 200 år tidligere. Før vi forlet Selja, kan jeg bare kort nevne at når det gjelder den bygningsmessige utbyggingen av anlegget, så ser benediktinerne ut til å ha vært særlig konsentrerte om terrasseanlegget og kullstaden fram til translasjonen i 1170. Mesteparten av selve klosteranlegget har på denne tida stått oppført i tre. Først på 1200-tallet og tidlig på 1300-tallet har anlegget nede på sletta bygd ut i stein, slik vi nå kjenner ruinene av det. En helt sentral oppgave for benediktinerne vil i 100 årene fremover da har vært messe- og betidebønnholdet ved helgenstaden, og da relatert til den fullt utviklet legenda slik vi i dag kjenner henne.
og med relikvier av seljemennene fremleis værende på øya. Sunniva-skrinet ble mottaket I Bergen 7. september 1170, en dag som senere ble feiret som Sunnivas translasjonsdag. Sunniva gav I de følgende 100 årene den religiøse identiteten til Bergen by og bispedømme. Hun var ikke bare Bergensium patrona, verge for bergenserne, men I de liturgiske tekstene også omtalt som patrona Norvegie, Norges verge. Men hvorfor skjedde translasjonen akkurat I 1170, og hvorfor får Sunniva status som dronning? Etter min mening dette et resultat av den dynastiske situasjonen vi da hadde I Norge. I 1161, et knappt 10 år før Sunniva ble overført til Bergen, ble den da 5 år gamle Magnus Erlingsson teken til norsk konge. Dette til tross for at kongsretten hans kunne diskuteres. For retten ble reknet gjennom mora Kristin, dotter til kong Sigurd Jorsalv far, I en tid da det I Norge ble hevdet en streng regel om at arveretten til trona var rent agnatisk, altså gjennom mannsledd. Far til Magnus, Erling Skakke, var rett nok en mektig jarl, men kongsboblod fanns det ikke I han. På denne tida var kravet ikke like strengt til at kongsemne skulle være ektefødd, slik Magnus var. Men for kyrkja har dette givet Magnus et fortrinn I en tid med manglende akseptable kongsemne med blodspann gjennom mannsledd. For å bøte på den mangel Magnus dermed hadde til kongsretten, ble barnekongen krona I Kristkyrkja I Bergen I 1163 eller 64, den første kongekroningen I Norden. Kongens legitimitet ble gjennom kroninga styrka ved at han slik ble Guds utvalde og konge av Guds nåde. Men kyrkja stilte krav til kongsval og kroning. Magnus måtte ta kongedømme I len fra Sankt Olav. Helgenkongen Olav var såleis viktig for kong Magnus, ikke minst på grunn av kongeval og kroning. 7 år etter kroninga og midt I kong Magnus sin styringstid ble så Sunniva-relikviene overførte fra Selja til Bergen. Kyrkjas latinske versjon av Selja-legenda Acta Sanctorium in Celio I sin endelige form trolig utformet ved eller like før denne translasjonen. Og særlig ei formulering interessant I vår sammenheng. Da den fromme far hennar døde, altså far til Sunniva, overtok hun makta I kongeriket etter arveretten. Sunniva var altså ikke bare en dronning, hun var til og med en regjerende dronning. Og denne helgendronninga ble altså I 1170 overført til kong Magnus sin kroningskirke. Rett nok skildret legenda en arvesituasjon I Irland. Et framand land langt borte, men likevel kunne Sunniva regjere. Da kunne også Magnus regjere. Skildringer av helgendronninga og hennes arverett må således ha kommet som manna fra himmelen for kong Magnus, om da dette leddet I legenda ikke ble lagt inn akkurat for å styrke retten Magnus hadde til den norske trona. Men Magnus Erlingsson ville fremleis ha behov for å styrke og underbygge kongedømmet sitt, og dynastiet sitt, og her vil ei helgendronning være legitimerende for kongen. Som vi vet, Magnus Erlingsson sitt dynasti ble ikke langlivet. Presten Sverre kom midt på 1170-tallet fra Færøyene og gjorde krav på kongsnamnet ved å hevde at han var son til kong Sigurd Munn. Sverre trong dermed ikke den dynastiske drahjelpen
ei helgendronning kunne gjeva. Etter at kong Magnus fall I slaget ved Fimreite I Sogn I 1164, og ikke minst etter forlike mellom Sverreætter og kyrkja I 1202, ble verdien av denne kognatiske detaljen I legendeteksten svekket både for kongehuset og for kyrkja. Dette ser vi også I den norrøne legendeversjonen fra ca. 1200, der detaljen om arverett til trona skiftet ut med opplysninger om at Sunniva hadde fått citat store eiendommer I arv etter faren. Citat slutt. En formulering som var helt akseptabelt I norsk samtid ut fra at også kvinner hadde arverett til odelsjord. Selv om Sunniva som dynastisk helgen får en annen rolle etter Magnus Erlingssons fall I 1184, manifesterer helgen seg som verner av Bergen by og bispedømme. Alt I 1190-årene hører vi om offergåver som kom inn til Sunniva-skrinet, og at skrinet stod hevet over høgalteret I Kristkirka eller katedralen I Bergen. Denne lå ute på det nåværende Bergen hus. Der kom skrinet til å stå I 361 år, frem til Kristkirka ble reven I 1531. Sunniva var hele tiden helgen dronning. Slik vi også ser henne fremstilt her, på 1400-tallet I Fjellkirke, Midt-Hordland. Sunniva står ikke bare med krone og attributtet sitt, altså en fjellblokk. Hun held også et scepter, et klart symbol på dronningstatusen. Sunniva-kulten spredde seg I høg- og senmellomalderen til hele Norge og Norden. Av de 27 ikonografiske mellomalderframstillingene av Sunniva vi kjenner, de fleste norske og spredde langs kysten mellom Bergen og Finnmark, utvilsomt et resultat av den nordnorske tørrfiskhandelen med Sunniva-byen Bergen. På vegen til eller fra byen passerte nordlandsjektene også selja like ved det farefulle havstrekninga Stad. Noe som utvilsomt kan ha inspirert til en stopp ved Martyrstaden. Et svært interessant trekk ved flere av Sunniva-framstillingene fra sent 1400-tall og tidlig 1500-tall at hun gjerne framstilt sammen med Olav. De to norske helgenene gjerne framstilt på hver sine fløydører knyttet til alterskåp. Og da slik at når alterskåpet stod lukka, da pryda helgendronninga Sunniva og helgenkongen Olav sammen fronten på alterskåpet. Kunsthistorikeren Jøsten Krøsen har på denne bakgrunnen sett fram tanken at den kombinerte framstillingen av de to kongelige helgenene representerer det kristne kongeriket Norge, representert ved mannlig element, Olav, og et kvinnelig element, Sunniva. Krøsen sin tanke også interessant, sett I lys av den unionelle situasjonen I tiåret før reformasjonen, med et stadig svakere Norge, jamført med Danmark, og der kongeriket Norges egne styringsorgan til slutt ble fjernet ved reformasjonen. I norsk sammenheng Sunniva og seljemennene I senmellomalderens dokumentert æra alt fra Island I vest til Finland I øst og fra Finnmark I nord til Tyskland I sør. Igjen det Bergen som må ha vært bindeledde, og da først og fremst gjennom hansiatene, I alle fall utbreyinger I Østersjøområdet. Men det kan også se ut som at Bergen har spelet en rolle når det gjeldt utbreyinga av Olavskulten I Hansabyene. Rundt 1300 hadde Bergen ca. 19 kyrkje, mellom de to Maria-kyrkje og to Mikaels-kyrkje,
men ikke mindre enn tre Olavskirker. I tillegg hadde byen et Olavsgilde, altså i alt fire Olavsinstitusjoner. Det ser ut til at det kongen som på 11- og 1200-tallet har grunnlagt alle de tre Olavskirkene. For kongen har det altså vært viktig å ha Olav den Hellige med på laget, også i Bergen. To av Olavskirkene var i høg- og senmellomalderen knyttet til tigardnene. Både Fransiskanerkirka, her nummer 12, og Dominikanerkirka, hvis dere greier å se. Dominikanerkirka helt til, til venstre for dykkene. Og både Fransiskanerkirka og Dominikanerkirka var altså Olavskirka. I tillegg så var det også den såkalte Olavskirka på bakkene som var i Soknekirka, og her nummer 7. Det forteller altså noe om Olavskulten og Bergen at dette var den eneste norske byen som hadde hele tre Olavskirker. På denne bakgrunnen har jeg i noen sammenhenger vært inne på at Olavskulten i senmellomalderens hansabyer for en del trolig ikke bare kom via Trondheim, men derimot også via Bergen. Det da også viktig å huske på at hansiatene hadde forbud mot å drive handel nord for Bergen, og at Trondheim dermed ble en mer perifer by for disse tyske handelsmennene. Mellomalderhistorikeren Sigrun Høgetveit Berg har nettopp gjennomført en studie som interessant i denne sammenhengen, der Berg gjennomgår hansiatiske testamentariske gåver til Olavsinstitusjoner i sin mellomalder. Medan det relativt få gåver til institusjoner i Trondheim, det større gåver til de fire Olavinstitusjonene i Bergen, særlig da til fransiskanerne og dominikanerne. Når vi vet at hansiatene var nær knytt til begge tigerordnene i Bergen, det kanskje også naturlig at de har hentet den norske helgenkongen som tigerordnekirkene var bygde til, med seg at ende til Tyskland, sammen med helgendronninga de kjente fra domkirka i Bergen. Både i Stralsund og i Lübeck det også de to norske helgenene æra sammen, kanskje særlig tydelig i det flotte alterskåpet som Bergensfareren, altså en handelsmann som har vært i Bergen, Hans Restinga, der Olav og Sunniva har stått sammen. Figurene nå fjernet, men som kunsthistorikeren Kristin Kausland har kunnet påvise, kan de likevel identifiseres gjennom både skyggekonturer og ved navnene deres påført gloriene. Til slutt skal jeg vende tilbake til Olav Haraldsson på Selje, som tilbake til at Olav Haraldsson på Selje festet fot i landet. Et historisk, religiøst og kulturelt fotfeste som knapt noen annen nordmenn har hatt. Det i denne sammenhengen interessant å notere at både Fagerskinna og flere av de andre sogetekstene som omtaler Olav Haraldssons møte med Selja ført på pergament i Bergen. Det såles ikke uventet at Olavskulten indirekte blir forsøkt knytt til Seljomannakulten. Det må kirkemiljøer både i Bergen, Selja og i Nidaros har hatt interesse av. For Bergens del må dette ha vært særlig viktig etter at Sunnivaskrinet kom til byen i 1170 og helgendronninga trer fram. Og det da også akkurat på denne tida at tekstene om Olavs fotavtrykk blir formet. Sunnivakulten sin rolle kunne jamføres med Olavskulten, sier rolle. Slik sett det ikke rart at Selja
vart til både helgenkongen Olavs og helgendronninga Sunnivas Felicitas. Regum descendens dibite, celit scandidata tria, sacrosti pata milite, sunniva regis filia. Amen. Takk for at du lytter.